Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og det her en matplanvideo. Jeg skal planlegge måltidene i uke 33, som mandag 15. august til søndag 21. august. Og det gjør vi da i menyboka vår som vi har kjøpt på Panduro Hobby i Sverige. Som vanlig så har vi dagene nedover her, og så har vi da frokost, lunsj, middag og mellommåltid her. Så da skal vi bare begynne å planlegge dagene. På mandag så skal Pia jobbe sent, så da skal vi spise frokost sammen, og da skal vi ta eggerøre. Til lunsj så skal vi ta noe knekkebrød. For da Pia begynt på jobb, og jeg for meg selv hjemme, så da kan jeg ta litt knekkebrød. Og siden hun jobber sent, så blir middagen tomatsuppe. Noe godt og enkelt. Og mellommåltidet blir frukt. Jeg ser nå at jeg har skrevet det her på søndag, så da bare forandrer jeg på dagene nedover her etterpå. Så da går vi videre til tirsdag. På tirsdag så skal vi begge to ha havregrøt til frokost. Det blir godt. Til lunsj så går vi for eggerøre. Og middag så skal vi ha taco med mamma. Og mellommåltid blir frukt der også. På onsdag så begynner vi dagen med en smoothie. Lunsj så kan det hende vi skal være sammen med Helle. Så da vi ikke helt sikre på hva vi gjør, for da beskriver vi Helle, og så setter vi spørsmålstegn. Det ikke at vi skal spise Helle til lunsj, men at vi kanskje da heller skal spise lunsj sammen med Helle. Og så middag blir da også kanskje sammen med Helle, så vi får bare skrive opp Helle og spørsmålstegn der. Og til mellommåltid så tar vi og skriver opp en bar. Har vi med oss en bar som vi har fått i pauseboksen, eller et eller annet sånt. På torsdag begynner vi også dagen med en smoothie. Og så tar vi salat til lunsj. Og til middag så skal vi ha kylling med søtpotetfries og rosenkål. Nam nam. Til mellommåltid så går vi for en bar der også, tenker jeg. På fredag så skal Pia jobbe sent, så da begynner vi dagen med havregrøt, for da spiser vi sammen. Og så lunsjen blir da knekkebrød. Og fordi Pia jobber sent, så skal jeg lage lapskaus mens hun borte. Lapskaus. Og så tar vi noe frukt til mellommåltid. På lørdag så skal både Pia og jeg jobbe. Så jeg tar knekkebrød til frokost. Pia tar havregrøt. Til lunsj så tar vi også knekkebrød. På lørdag så skal Pia være sammen med mamma kanskje. Så da setter vi mamma spørsmålstegn der, mens vi setter et lite hjerte på Guro, for da skal Guro ha date night. Eller jeg da, skal date night, heter det. Og så blir det frukt til mellommåltid. Søndag blir også en litt sånn, ikke komplisert dag kanskje, men frokost, der setter vi rundstykker, der spiser vi nok hver for oss. Så jeg setter et lite spørsmålstegn ved meg. Og så lunsjen, jeg skal være med det i familieselskap type ting. Da blir det nok noe mat, noe lunsj der, og så Pia setter vi mamma på. Og det samme gjelder middag, der er det litt sånn, der setter vi egentlig bare stort spørsmålstegn, for vi vet ikke helt hva som skjer. Og så setter vi en bar som mellommåltid, for det greit å ta med seg. Så det tid for å fylle ut shoppinglisten for denne uka her. Vi har mye av det vi skal spise, men vi trenger frukt. Og så trenger vi taco-ting, da setter vi bare opp taco-ting her. For det litt sånn forskjellig hva vi trenger. Resten tror jeg faktisk at vi har, men vi trenger
Nei, vi har mandelmelk også, så det er jo greit. Så da tror jeg faktisk hittil det bare er frukt og taco-ting vi trenger til uka, og det er jo kjekt. Tusen takk for at dere så på. Legg igjen hva dere har tenkt å spise til uka, så kanskje vi får noen forslag til neste uke igjen. Gi denne videoen her en tommel opp hvis dere liker denne type videoer, og så ses vi i morgen. Ha det!